Da ønsker vi velkommen hit til Rødt Kort, og i dag det litt rart å ønske velkommen, for vi jo ikke hjemme, vi jo borte. Veldig hyggelig at du inviterte oss, eller vi inviterte oss inn her. Ja, ja. Bare hyggelig det. Velkommen. Jo, takk skal du ha. Vi sitter, for dere som ser på og hører på, vi sitter bare en, for min del, en kort støttepassning fra Konsto Arena. Hvordan det å være tilbake i Mjøndalen? Ja, sånn isolert sett og flytte tilbake i leiligheten her, det fint. Ja. Jeg koser meg nå. Noen dager, omstendighetene har vært spesielle, som gjør at det litt sånn, ikke bare litt, men det ambivalent sånn sett da. Men det å komme til Mjøndalen igjen, jeg har jo ført dette her som hjem siden jeg flyttet hit. Det vikskjønning da, man får med det, så det liksom hjemstedet mitt. Men leiligheten her har vært hjem de siste årene, jeg trives veldig godt her. Ja, helt klart. Det har jo blitt mange år i Mjøndalen også, som trener. Så du godt kjent i området her. Hvordan livet som fotballtrener, både i jobb og uten jobb da? Det var et stort spørsmål. For meg så det jo livet, fotball. Jeg var lidenskapelig fotballinteressert helt fra guttunge. Jeg var med faren min på kamper og veldig glad i engelsk fotball, veldig tidlig. Så det liksom beit seg ordentlig tak i meg da. Så, og det jeg merket etter hvert at fotballkarrieren som spiller nærmer seg slutten, så var dette det nest beste. Det artigste for en fotballmann å spille. Ja. Det nest artigste å være trener, og det har jeg fått lov til å være i mange, mange år, og det trives jeg veldig godt med da. Men så det jo spesielt. Det uforutsigbart, mye risiko involvert, veldig mye smerte når det går dårlig. Og så det veldig, veldig gøy når det går bra. Så, men det den opp- og nedturen, tap og vinn, som jeg trenger i livet mitt for å tikke. Ja. Jeg tror jeg hadde visnet veldig fort ved å ha hatt en sånn fast 9-4 jobb et eller annet sted. Tror jeg fort kunne kjede meg litt da. Så, ja. Så på godt og vondt så det spesielt, men det noe i det yrket der som jeg trenger for å få de opp- og nedturene, som det virker som jeg må ha i livet mitt. Ja. Og du nevner jo litt engelsk fotball. Jeg og veldig mange andre nordmenn jo fryktelig interessert i engelsk fotball. Du har vært så heldig å få spille i England. Hvordan var opplevelsen av å spille i Bristol? Ja, det var en guttedrøm for meg da. Så jeg vokste jo opp med tippekamper som guttunge. Det var jo ukas veldig store høydepunkt. Klokka 4 på lørdager så var det engelsk fotball. Og det på sånne hjørmete jordvinterbaner der. Det var et eller annet med den ærligheten rundt den fotballen og lidenskapen på tribunen. Altså jeg husker de kampene veldig godt. Ja. Det var veldig stort for en veldig ung fotballgutt å få med seg. Og da, helt fra den tiden så var min store drøm å få lov til å spille i England. Ja. Så da jeg fikk muligheten til det, så var det bare helt uvirkelig og fantastisk. Så det var veldig gøy. Nå gikk det opp og ned der også, som det ofte gjør i fotballen. Men, ja. Jeg fikk noen smak av det, og det et av de største tingene som har skjedd for meg i livet mitt. Ja, helt klart. Det jo, de fleste unge fotballgutter drømmer jo om en karriere i utlandet, og veldig mange her i Norge ønsker jo da til England. Har du noen favorittlag i England? Er det kanskje laget du spilte for, eller? Nei, jeg har ikke vært der siden jeg spilte i Bristol City, så det ikke. Jeg følger litt med dem. Jeg vet at de ligger sånn midt på, litt over midten i championship, men etter jeg var der så dabba litt interessene. Jeg fikk jo Liverpool som favorittklubb som guttunge. Godt valg, ja. Og det skjedde i 77, tror jeg, da de vant 3-1 mot Borussia Mönchengladbach i Europacup-finalen, tror jeg. Ja. Jeg mener de vant 3-1. Da, i hvert fall, da var jeg sånn veldig Liverpool-supporter. Og det var på slutten av Keegan-epoken og på begynnelsen av Dalglish. Så de liksom var de store for meg. Ja. Men de spillerne der, det var liksom de røde draktene og og det kopp og synginga og tekstene. Jeg var helt fanatisk Liverpool-supporter da i mange år. Og så får jeg si heldigvis så døde det litt. Eller, det slukte i hvert fall veldig da jeg ble voksen. Ja. Og særlig etter at jeg spilte der borte, så er det ikke noe at jeg følger veldig med nordlag. Jeg synes det er artig å se kamper i England fortsatt. Ja. Særlig live der borte. Så er sønnen min og jeg over. Jeg har vært veldig mye da, i desember over og sett fotball. Ja. Så det synes jeg er gøy fortsatt, men da kan det like gjerne være et annet lag. Ja. Det er litt spesielt fortsatt med Anfield og Liverpool. Det er det, men ikke noe fanatisk lenger. Nei, ikke sant?
Jeg nok veldig fanatisk da, på Liverpool. Jeg vet ikke, du ser jeg har tatoveringer her. Ja, ja. Og I tillegg, du nevnte jo sangen You'll Never Walk Alone. Jeg har jo da oppkalt datteren min da, Ynva, som You'll Never Walk Alone. Og så det Tia på ho andre, som This Is Anfield. Så I overkant Liverpool-interessert. Og det var greit for kona? Ja, etter litt overtalelse. Det var liksom, navnet hørtes jo fint ut, men når jeg sa jeg vil ha en dobbelt V I Ynva, så skjønte jeg at da en betydning på det. Så da, litt diskusjon, men det gikk greit. Så de har fått to navn ved siden av, da. Så hvis det skulle gå helt gærent med valget av klubben når de blir større, så får de hete Sofie og Louise I stedet, tenker jeg. Så det veldig bra. Men det nok om meg, det jo det vi skal snakke med og om. Jeg har jo følt med på deg og fotball I mange, mange år. Følt med på alle gutta på TV. Hvordan på en måte ståa I en klubb når du samholder med spillerne og sånne ting? Hvordan du går inn I en klubb, hvis du tar Kongsvinger som et eksempel? Da. Hvordan du møter spillerne I en ny klubb? Ja, da jeg kom til Kongsvinger, så hadde de en veldig god høst bak seg. Mm. Så, og det virket som en veldreven klubb og veldig flinke folk. Mm. Stor klubb. Ja. Alt på Kongsvinger var litt større enn det jeg vant til her. Mm. Det overrasket meg litt, helt fra Hjemslund og antall ansatte, frivilligheten også til en viss grad. Men, så alt var litt større. Mm. Og så hadde jo Kongsvinger da kommet fra andre divisjon. Vært nede en tur, så derfor så overrasket det meg litt at det var så stor interesse og så svært, så det var gøy. Og så tenkte jeg at når det så bra, hadde vært så bra høsten før, så ville jeg komme inn litt forsiktig og la kulturen og klubben forme meg I stedet for motsatt. Og bygge på det som var der. Jeg ville gjerne ha med flest mulig av de som hadde vært med på den veldig fine høsten. Og bygge videre på det, så det var inngangen min. Prøvde å få et godt forhold, så godt forhold jeg kunne til spillerne. Prøvde å bygge dem opp så godt jeg kunne og bygge på det som hadde vært. Og involvere dem I prosessen rundt måten å spille på. Mm. Så jeg kom inn litt forsiktig, vil jeg si, og tok det derfra. Det var I hvert fall målet mitt. Og sånn jeg tenkte at det kan være greit når det var så velfungerende som det var. Ja. Ja, helt klart. Og da det å tilpasse seg hvordan de, eller bygge videre på det de hadde fra før da, som var greia. Ja, det var kompetanse der på alle hold som var bedre enn det jeg kom inn med på veldig mange områder. Så, og det å gi tillit til de som var der og bygge opp både spillere og trenerkollegaer. Fantastisk team jeg hadde der, ja. som nå har tatt over, som utrolig flinke folk, så det kommer til å gå veldig fint. Så det å la de, Johan Wennberg, som hadde vært der I mange år, som utrolig dyktig, som trener. Og så hentet vi Magnus Erga fra Notodden, som hadde hatt en veldig flott periode der. Og holdt dem oppe mirakuløst før vi hentet, som analyse og assistent. Og Martin Skogli holdt som den som jobbet med GPS-system og fysioterapeut og litt inn mot det fysiske. Da. Så de tre... Det var et flott team for meg sammen med keepertreneren som hadde sitt ansvar. Så jeg kom inn som en slags leder for dem og tok min plass der jeg følte det var litt behov etter hvert. Da. Men det var en flott gjeng å jobbe med. Ja, helt klart. Og det så jo ut I mediene når ansettelsen kom. Jeg fulgte jo ekstra med på Kongsvinger I fjor høst, da, som var I kvalik mot Sandefjord, som jeg jobber litt I. Så jeg var jo fornøyd med hvordan kvaliken gikk I fjor. Og alt så ut som en perfekt match når du da entret Kongsvinger, og resultatene var jo fantastiske også. Og så kom høsten I år, og da begynte det å... Eller det begynte veldig brått, egentlig, så kom det at det var misnøye I spillergruppa. Kan du si noe om hva det gikk ut på? Ja, for det første så jeg kjente jo Espen godt fra før. Han var faktisk junior da jeg spilte Kongsvinger så vidt I 1998, så siden da har vi kjent hverandre. Og jeg har hatt lyst til å jobbe med han og synes han var veldig dyktig. Imponerende det som har blitt gjort på Kongsvinger over mange år. Men så jo Espen og jeg ganske like på mange måter. Vi brenner veldig for dette vi driver med, og litt sånn flamme I oss begge to. Så vi snakket om det veldig tid før jeg ble ansatt, at vi kommer sikkert til å få mange diskusjoner. Og så tenkte vi at det kan kanskje være oppbyggende og kan være bare bra.
Og det var det en periode også. Vi hadde en veldig fin vinter, trente godt, men så kom vi dårlig I gang. Vi hadde 3 tap på de 4 første. Men så stod vi veldig samlet da og støtte det, og så snudde og vi hadde en fantastisk periode før ferien, hvor vi vant kamp og kamp på alle mulige måter. Tette kamper da også. Men vi hadde toppskåren I divisjon, vi hadde fantastisk keeper, vi hadde en god sentrallinje og gode spillere. Som klarte da med selvtillit og flyt, som viktig I fotball, å vinne jevne kamper, stort sett med ett mål. Ja. Vi vant alle disse kampene med ett mål, og ledet da til ferien. Og så hadde vi en tøff start på høsten, hvor vi tappte hjemme mot Raufoss. Og allerede da så begynner litt sånn usikkerhet å bre seg, og så hadde vi noen tøffe matcher hvor vi borte mot Sogndal fikk et poeng, hjemme mot Koffa fikk et poeng, men vi klarte ikke å vinne. Og da ble det litt motsatt. Samme type kampbilde, men vi hadde holdt han skadet. Ja. Vi slapp inn litt enkle mål, det ble en litt usikkerhet, og så kom vi oss egentlig aldri ut av det. Nei. Og så kom det med veldig brått da, det med misnøye I spillgruppa. Det kom, sånn jeg oppfattet det, gjennom et stykke som Henning Danielsen I Glomdalen skrev. Han har veldig innsikt I Kongsvinger og følger veldig mye med. Flink journalist som skrev et stykke hvor han etter Skeid-kampen da vant vi tilfelligvis, men likevel så var det ikke noe toppmatch på noen måte. Så han hadde et stykke da, hvor det stod «Hva galt på Hjemslund?» Og I det stykket stod det blant annet at han ikke hadde hørt noe om at jeg hadde mistet garderoben eller noe sånt. Og jeg tror at det trigget litt at folk hadde hørt at det var spillere som var misfornøyd. Ja. Og så ble det sendt inn da anonyme tekstmeldinger, som gjorde at han begynte å grave I det selvfølgelig. Og så kom dette ut, og vi måtte finne ut hva det var, og det ble både 1 og 2 runder med evalueringer, og jeg fikk ting på bordet. Og var da innstilt selvfølgelig da, og egentlig glad for at det endelig kom. At det kom, hvis det var noe misnøye, så ville jeg gjerne få grei på det, som jeg ikke hadde fått inntil. Vi hadde blant annet hatt en anonym evalueringsrunde på sommeren, ja. Hvor det ikke kom noe fram. Så derfor så var dette veldig overraskende på meg. Ja, det kom like brått på deg som på alle oss andre. Ja, jeg nesten så jeg ble litt sjokkert, for jeg følte at jeg hadde godt forhold til alle spillerne, og følte ikke at jeg hadde vært noe hard eller stygg mot noen. Så jeg visste det var misnøye. Vi hadde 27 mann på kontrakt. To av dem veldig unge som ikke forventet å spille noe. Vi hadde Gjerstrøm skadet, men 24 av dem forventet mer eller mindre å I hvert fall være I en tropp og også spille. Ja. Og mange av de også etablerte og vant til å være viktige I et lag. Så jeg visste at det var, og det hadde jo både Espen og jeg tatt og prøvd å slukke de brandene, for den visste jeg nødt til å komme. Ja. Særlig når du etablerte spillere, og mange av dem som ikke spiller, og de prater litt sammen. Så dette mekanismen I en fotballklubb. Så det visste jeg om, og det hadde vi jobbet med ganske mye. Men at det var andre ting, det hadde jeg nesten vanskelig for å akseptere og tro. Men så kom det på bordet. Og jeg la en plan for hvordan jeg kunne forbedre det, sånn at de var mer fornøyde med meg. Ja. Men så fikk vi da 2 tap til, utrolig nok. Fikk en mann utvist, hvor vi hadde dominert fullstendig hjemme mot Bryne. Og så tappte vi den kampen. Og så dro vi til Kristiansand og spilte isolert sett en veldig god, hvertfall første gang, bortekamp, ledet 1-0. Skåret de også 2 kjappe på 3 minutter her, og så tappte vi den også. Ja. Og da fikk jeg en telefon på mandag morgen kl. 9 av Nystuen at jeg skulle kalles inn på et møte I Oslo. Da var dette I gang, og det endte jo da med at jeg måtte gå. Ja, ja for jeg har jo lest en del I mediene og lokale aviser og det som og det virker som de ikke helt enige om hva som grunnen. Altså noen sier det det sportslige, andre sier at det var mistillit I gruppa, og de klarer liksom ikke helt å bli enige om hva som var. Jo, men det 2 sider av samme sak, det tror jeg da. Så det vært noen punkter som jeg har fått på bordet som etter min mening isolert sett da småting. Og jeg har hatt mye tøffere runder tidligere. Men så det samtidig ting som jeg kjenner meg igjen I som har vært sånn som har følt meg gjennom min personlighet og hvordan jeg var som spiller og det jeg opplevde av trenere da jeg var ung. Som dessverre da formet meg og min lederstil. Da. Det var tøft da jeg var guttunge, helt fra Viksjøen som ung A-spiller der. Så hadde jeg en tøff trener, og jeg hadde tøffe trenere. Det var liksom sånn det var da, på den tiden på 90-tallet. Så,
så det var nok med å forme meg og og det jeg jobbet mot helt siden jeg fikk første nyss om det I Mjøndalen så så jeg jobbet mot det men det nok også min teori at her etter hvert så hadde jeg Gauseth og Mats Hansen og Jokke og Martin og, og veldig mange spillere Sven etter hvert som som kjente meg vel som jeg god venn med den dag I dag. Ja. Sånn tenkte at ja, det Vegard Vegard litt sånn veldig glad når vi vinner, veldig lei meg, skuffa, sint når vi taper. Og kan sikkert bli litt mye underveis I kamper og, og kanskje litt for direkte så så jeg trodde at jeg hadde kommet mye lenger I den prosessen enn det I hvert fall jeg var kommet inn mot spilleren I Kiel. Ja. Som var vant til andre type trenere min teori da, ja. Som gjorde at dette ble da litt for for røft og, og ja, dårlig for dem da, min ja. Lederstil. Så, så, så det var nok, og det da, når de førte det, og, og kombinert kanskje med noen, mange som ikke hadde spilletid, så, så gikk det jo det på tillit. Så det var to sider av samme sak som, som klubben da, det var den ene begrunnelsen, kombinert da med dårligere stater I høst, som, mm. som var dems argumentasjon for å sparke meg. Ja. Ja, for det jo det som går igjen. Altså, jeg ser jo I kommentarfeltene der, så det mye... Det jo alltid I kommentarfelter, både I aviser og på Facebook. Det veldig mange der som, som på en måte støtter deg I kommentarfeltet. Jeg vet ikke om du leser noe særlig av det selv, men... Jeg tror det mange år siden jeg sluttet å lese kommentarfelt. Det, det kan jeg ikke forholde meg til, for det så mye, og du blir preget av det, selv om du tenker at dette her skrevet lite affekt og sånn, så, så blir man, kan bli både lei seg, irritert og sint, og, og sånn som nå, så har jeg skjønt at det har vært mye støtte, så, ja. Så men nei, jeg har ikke lest, ikke, jeg prøver ikke å lese noen kommentarer. Ja, ja. Nei, det, det kan være lurt, jeg kjenner igjen det jeg som driver med sosiale medier, at det kan være lurt å holde seg unna det, men I hvert fall kommentarfeltene fylt opp med mye støtte, og mange peker på det at det har vært 9 trenere på 11 år I Kongsvinger under Nystuen, da. Var du bekymret når du signerte der noen gang, og at det kunne bli et kort opphold? Jeg tenkte at dette her kan... Altså, jeg var ganske sikker på at det på et eller annet tidspunkt ble så vanskelig mellom Espen og meg at det ikke gikk. Ja. Og etter hvert... Det var jo diskusjoner veldig tidlig om ting, og så begynte vi etter hvert å, at de diskusjonene gikk over I krangler. Og de kranglene ble... hyppigere og hyppigere, og litt hardere og hardere. Ja. Og jeg merket siste måned, så, så merket jeg på en sånn irritasjon og, og frustrasjon kanskje også, inn mot Espen. Og vi, ja, det, det var noen vanskelige runder der som, og jeg sier ikke at det var bare Espens skyld, jeg, jeg tok sikkert for mange av de, de fightene, og, og, og var kanskje I overkant aggressiv også I de, de rundene med Espen. Så, så det ble fra min side vanskelig etter hvert. Ja. Og det var såpass tøft at jeg... Så jeg, jeg tenker jo at den sparkingen litt mer nyansert da. Veldig overraskende hvis ikke de kranglene til Espen og meg påvirket om ikke beslutningen, for det tror jeg på Espen at det var resultatene og, og mistillit I spillgruppa som, som var det som gjorde det, men men jeg tror han mistet litt løsten til å ordne opp, da. Ja, jeg tenker at han, han, han fikk grei på, og veldig sånn søkende på hva som var gærent, sånn jeg opplevde det. Ja. Og fikk problemer på bordet, og I stedet for da å kvele det og slukke de brandene, så tror jeg han ville ha grei på hva det for noe. Og, om ikke dyrka det, så I hvert fall virvla det opp mye, da. Ja. Som han brukte da inn I prosessen her, for at Kiel skulle bli bedre, og alt Espen gjør, det tviler jeg ikke på, gjør han for Kies beste, det jeg ikke tvil om helt tatt. Men jeg føler litt at det gikk utover meg litt. Vi, Espen og jeg klarte ikke å bli sterke sammen på grunn av alle konfliktene. Så han ble sportssjef og min sjef, mens jeg ble trener, og den avstanden ble litt for stor etter hvert. Ja. Som gjorde at han kanskje ikke gjorde nok for å, for å dempe de, de få punktene som etter min mening isolert sett ikke var store. Det var... ting som veldig lett kunne blitt, eller som kunne blitt ordnet da, hvis Espen hadde vært sterkere sammen. Ja, ikke sant? Så det jo sånn, når du, du ser I media, så går det går jo fort da, I en sånn prosess, men fra du fikk beskjed om, om misnøye til, til sparkingen var et faktum, hvordan tida da med spillerne sånn i mellomtida, hvordan håndterer man det?
Det, vet du, du blir så tjukkhuda av å være fotballtrener. ja. Så, og det var enda verre her. Her fikk jeg sparken I Mjøndalen, fikk jeg beskjed en tirsdag, og da måtte jeg gjennomføre treninga som helt vanlig på onsdag. Oh, ja. Og det var vanskelig. Da var det en person som visste, bortsett fra styret, og det var sønnen min som jeg måtte fortelle det. Ja. Så da hadde jeg et helt lag her som jeg hadde jobbet I en klubb da, I nesten 17 år, og det, den, da må du stålsette deg litt. Ja. Så jeg gjennomførte en økt da uten at noen visste det, og det gjorde jeg nå på Kongsvinger også. Da var nok ryktene begynt å gå. Ja. Men det, vet du, det, jeg stiller krav til andre om at de må liksom, tåle litt og ta seg sammen litt. Og, ikke sant? Så, mm. så nå var det meg. Ja. Det var I Mjøndalen for et drøyt år siden, og nå gjaldt det på Kongsvinger. Så det må man bare stå I mm. og tåle. Og man blir mentalt robust. Da. Så det føler jeg at det har blitt, så det gikk veldig greit. Men det som var litt rart, da, som jeg tenkte på ettertid, jeg hadde jo startet en prosess på å forbedre meg, forandre meg, sånn at spillerne skulle få en trener som de I større grad kunne ha tillit til. Ja. Og det der gikk jo sin gang, og vi jobbet med god energi. Det var ikke noe gærent med energien, hverken mot Bryne eller mot Start. Mm. Så jeg følte veldig at vi var på vei for å få en bedre høst. Ja. Så jeg skjønner ikke helt hva som skjedde der. Jeg har forstått en teori rundt det også, men hva som skjedde fra evaluering 1 og 2 ble lagt på bordet, og jeg gjorde tiltak til, bortsett fra at jeg tappte mot Start. Ja. Men jeg synes jo den bortekampen, der kunne vi fort ha vinnet. Det kunne vært en perfekt bortekamp som det var I første gangen. Ja. Så hva som da plutselig gjorde at den telefonen kom klokka 9 på morgenen på mandagen, det, der litt for meg brist i handlingsmønstret. Da. Ja. Det et eller annet som dukket opp, som jeg ikke har fått helt svar på. Ja, ja det altså ting har jo virket at det har gått kjempefort I media fra det kom til nå. Da kanskje det har vært det I virkeligheten nå, holdt jeg på å si da? Ja, dette kom jo overraskende best på nå. Ja. Så det gikk jo fort. Men og sånn det jo. Og jeg skjønner, jeg skulle ønske veldig at spillere hadde kommet til meg tidligere med dette her. Ja. Og I hvert fall I evalueringen hvis det var noe på sommeren der. Når det ikke kom, så ble det vanskelig for meg å få gjort noe med det. Så jeg skulle veldig gjerne ønske det, men og så skjønner jeg at det vanskelig for en spiller å banke på døra til en trener og si at vet du, jeg ikke fornøyd med dette og dette og dette. Og det gjelder ikke bare meg, det gjelder flere I spillgruppa. Ja. Det skjønner jeg vanskelig, men likevel skulle jeg ønske at jeg hadde vært en leder som oppmuntret enda større grad og gjorde det enklere å banke på den døra. Men det klarte jeg åpenbart ikke, og da når det først kom da, og dette var noe som de hadde snakket om, og de hadde hatt vant jo mot Skeid borte en lørdag. Mm. Da var jo hele gjengen ute og koset seg sammen med middag og noen øl. Og da, jeg antar at det ble pratet litt om dette da, ja. Når man hadde tatt noen øl. Så det mulig det også var med at flere da ble med på dette på et vis. Mm. Og så ble man bedt om å evaluere og bedt om å legge ting på bordet. Og da kom dette såpass massivt ut. Og det var jo veldig overraskende for både meg og Espen. Og da, når klubben tok den beslutningen, så ble det de få dagene, og så var det over. Ja. Ja, for oss som har følt med på alle gutta, for eksempel. Da. For meg som tidligere fotballspiller, riktig nok på et meget moderat nivå, har jeg jo sett på liksom, deg da, som en trener du kunne tenkt deg å ha hatt, fordi du føler det motivasjon, det mye humor, glede, også det du følger på TV. Føler du at det sånn du på ekte hold? Jeg må si, du jo det, for det en dokumentar, da, men... Ja, den Alle gutta-serien, der det var, vi sa dere kan få filme absolutt alt. Bortsett fra sensitive ting som enkeltspillere ikke ville ha med kontrakter og sånne ting, ja. Ellers så kan dere være med på absolutt alt. Ja. Så det, vi var ikke redde for noe. Og du glemmer jo bort, sånn som nå når du har mygger, du glemmer jo bort det veldig fort da. Ja. Det ikke bare noe folk sier, det realiteten. Så der ser du meg på godt og vondt. Det var en runde der med Pellegrino blant annet, som jeg ikke spesielt stolt av. Der ser du hvordan jeg kan være og hvordan spillere kan oppleve meg. Ja. Så det har jo ført til at jeg ikke har noe sånn, fikk et nært forhold til Pellegrino. Mm. Som jeg burde hatt, når du ser hva han har gjort I ettertid. Så, og som han gjorde hos oss. Ja. Så, jeg kan bli for hard og for direkte og for sånn krass og jeg tror enkeltspillere kan, uff, dette var litt for mye. Men så lærte jeg denne episoden også, med Pellegrino der og hvordan jeg var, så
jeg prøvde å moderere meg. Jeg føler jeg har humor, føler jeg, som, som jeg synes en viktig del av lederskap, hvis du har det naturlig. Ja. Jeg voldsom innevilje, som jeg tenker kanskje kan motivere innimellom. Og så jeg samtidig kravstor på innsats og innstilling. Mm. Hvis det ikke der, så kan jeg bli direkte. Og jeg ikke noe glad i å tape, da kan jeg bli litt irrasjonell, men jeg prøver å dempe det jeg lærte meg til å ikke si for mye akkurat i affekt når vi har tapt. Så. Ja. Jeg tror det altså sånn det med når du bytter klubb, da, så enten så passer du eller så passer du ikke. Så jeg tror at min væremåte og måten å lede på kunne passe bedre et annet sted. Ja. Og så tror jeg også at min lederstil kanskje kunne blitt akseptert lettere i en annen spillgruppe. Ja. Det håper og tror jeg da, sånn som det var her. Jeg har fått enormt med meldinger da, nå har jeg ikke lest kommentarfelt, men jeg har fått helt enormt med støttemeldinger og telefoner, også fra ganske mange Kongsvinger-spillere faktisk da. Ja. Ja. Så det har jeg satt veldig pris på. Ja. Og tidligere spillere i Mjøndalen også, som ikke kjenner seg igjen i de punktene som har kommet fram i den evalueringen da. Så, ja, folk er forskjellige, spillgrupper er forskjellige. Man har en annen erfaring med andre trenere som har vært der, og så kommer en annen inn, og så blir ting litt annerledes. Ja. Jeg får ta ting til meg og tenke at jeg har litt å gå på fortsatt i lederstil og væremåte, og så får jeg håpe at jeg får mulighet til å bevise det i en klubb senere. Helt klart. Du har bevist at du funker i en klubb. Du var jo nesten 17 år i Mjøndalen, bygd opp fra 3. divisjon og opp til helt opp i Eliteserien. Så at du fungerer i en klubb, det jo ikke noe tvil om sånn sett. Ja, men det var litt, da var Kenneth og jeg veldig sterke sammen. Ja. I tillegg hadde jeg Gauseth, som kan si hva du vil om Gauseth, men han var på en måte min mann i spillgruppa. Ja. Og jeg hadde en relasjon med spillere der som var veldig sterk, men det var jo ordentlig bølger der også, særlig etter vi rykket ned i 2015, så hadde jeg en knalltøff evaluering. Mm. Så var det sånn, da tror jeg, da måtte Kenneth jeg ta noen runder, er det grunnlag for å jobbe videre med de spillerne her? Mm. Så ble det litt forandringer der, og jeg tok ordentlig tak igjen i lederstil. Og så hadde jeg Gauseth, jeg har en episode som jeg liker å trekke fram med Gauseth, som kan vise litt, den karakteren han hadde da. Ja. Det var en periode hvor vi drev og vant kampen hvor Gauseth ikke var på laget. Jeg satt ut han rett som det var han også. Ja. Og da var han satt ut sammen med Anen som varmet opp. Og da var det sånn klassisk at han som ikke spilte sammen med Gauseth, han begynte å snakke litt om at han burde spilt det, stedet var han og han. Ja. Og da hadde Gauseth, og det er han andre spilleren som har fortalt meg ettertid, da hadde Gauseth sagt at nå må du faen holde kjeften din. Nå har vi et lag her som har vinnet i mange kamper på rad. Nå er det opp til oss å gjøre det så godt vi kan i vår rolle. Ja. Og så får vi gjøre det bra nok på B-kamper og trening når vi kommer inn til at vi får vår plass. Mm. Men det er den rollen vi har nå. Ja. Så det synes jeg var så godt gjort. Ja. Og da vokste Gauseth voldsomt i mine øyne. Det var mange år før jeg ga meg her i 17 fikk sparken her også da. I fjor. Men det er sånn, så Gauseth var min mann, og det hjalp meg. Så ville jeg fått sparken kanskje tidligere hvis ikke jeg hadde hatt Kenneth og Gauseth, så ville jeg sikkert fått sparken tidligere. Ja. Og jeg vet at han sto opp for meg i plenumsmøter som spillerne hadde sammen. Mm. Så det var grunnen til at jeg fikk fortsette, deler av det i hvert fall, så lenge, for det var vanskeligheter her også. Det blir vanskeligheter i en fotballklubb når du gjerne vil vinne og du ikke alltid lykkes. Mm. Så blir det misnøye som enten må det takles og kveles og drepes, og vi må gå videre og vi må justere, sånn som vi klarte her. Mm. Eller så blir det som på Kongsvinger at det blir poler mellom sportssjef og meg som gjør at det blir vanskeligere. Ja, ikke sant. Og du nevner jo Gauseth, men kan du trekke fram noen spillere som du har syntes har vært ekstra moro å trene, enten om det kommer til innsats, væremåte? Ja, jeg har trekt fram en type som ikke veldig mange husker, men en som heter Glenn Hillern, som var her i 3. divisjon, altså 4. nivå da jeg kom, som var en 100% spiller. Han var ikke den som trikset seg flest, han var ganske ofte i midten på firkant, men han gjorde absolutt alt han kunne til enhver tid. Ja. Så det var i hvert fall ikke noe lurt på, der var det enten av, når det ikke var kamp, eller så var det på når det var kamp. Og sånne spillere liker jeg veldig godt da. Ja.
Så, så han var fantastisk sånn sett, og så hadde jeg... Jeg veldig glad I guttene mine med Jokke og Sveen og Martin. Farlig å ramse opp spillere, men Gauset og Mats og alle disse her. Ja. Som jeg venn med, som jeg må trekke frem. Men jeg vil også trekke frem Ulrik Arneberg. Mm. Som han klarte å kombinere det å være litt glad gutt med å også være en forsvarer I mentalitet og måte å spille på. Mm. Så litt det samme som, som Glenn. Ganske veldig lik. Men var jo en leder, en verbal type I tillegg som... som var fantastisk. Jeg har nevnt historien mange ganger før. Vi tappte I kvartfinalen borte mot Molde siste kamp før ferien. Mm. Da tok Mjøndalen som alltid en liten sosial en. Ja. Da delte jeg ut egentreningsprogram på morgenen da, før vi skulle hjem og ha sommerferie. Mm. Da ser jeg ikke borte fra at Ulrik tok en øl eller to på formiddagen der også. Så det han gjorde med det egentreningsarket, det var å brette et papirfly og sto på seilet der og kastet det ut I sjøen. Ja, ja, ja. Så var det... Som trener så kunne jeg valgt å blitt forbannet på det. Ja. Men Ulrik var sånn at... Ja, han, jeg visste at han kom til å spille bra likevel. Han kom tilbake etter ferien, han kom til å ta seg sine fester, han kom til å kose seg. Ja. Det egentreningsprogrammet ga han blaffen I. Mm. Men... Det kanskje vanskelig å forstå at jeg satte pris på den type spiller, men det var noe ærlig over Ulrik og noe morsomt og en vinnvilje der, som jeg ikke bare aksepterte, men som jeg verdsatte det veldig høyt. Ja, ja, ja. Så, ja, det typen jeg liker og verdsetter. Og så har du andre enn av skala som jeg synes det vanskeligere med, og det de som, som kanskje ikke alltid gjør så godt de kan, og det virker som det det andre som får ta det grove jobben. Mm. Da skal du være veldig god til det du god til, for at de får ordentlig innpass. Ja. Så blir jeg litt sånn avventende, for jeg trenger folk som virkelig står opp, og som, som har den lidenskapen og, og passion til kamper, og som vil vinne. Ja. Har du ferdigheter I tillegg, så det helt supert. Men hvis du ikke har viljen, eller tilsynelatende viljen til å hele tiden gjøre så godt du kan, så blir jeg litt usikker. Ja. Helt klart. Men nå da, hva planen videre for Vegard Hansen? Ja, nå sitter jeg sånn, da dere kom så så ja. Schweiz mot Belarus. Ja. Interessant å se hvordan Belarus forsvarer seg I 5-4-1, hvordan Schweiz prøver å bryte ned. Og, og det spillet, motspillet der, mm. som I den kampen utrolig nok ender 3-3. Da. Så, sånne ting synes jeg interessant. Jeg har lyst til å reise litt og... og besøke kompiser som rundt omkring I fotballklubber og, og mm. lære litt og få noen litt nye impulser. Ja. Så synes jeg det deilig nå, og jeg sitter ofte her med beina på bordet og slapper av nå, og det, det synes jeg deilig. Jeg trener litt, og, og ja, jeg samler meg litt egentlig. Ja. Så får vi se. Jeg skal jo noen møter og fått noen henvendelser om både en og andre, så... Det kan nok dukke opp noe ganske fort. Jeg håper jeg ikke må I jobb sånn I morgen. Mm. Jeg synes det deilig sånn som det nå, men ja. Så samtidig så blir det jo lange dager her etter hvert. Så. Ja. Vi får se. Jeg står veldig fritt til å gjøre akkurat som jeg vil, så jeg venter og ser litt. Ja, ja. Har du noen spesielle ambisjoner, eller det Norge, eller det utlandet? Det... Nei, nå har jeg fått sparken 2 år på rad, så det ikke noe at CV-en styrker seg veldig av det. Så, men... Enten så høyt som mulig nivå I Norge, ja. Eller et prosjekt som jeg kan tenke at her mulig å få til noe. Mm. Eller aller helst har jeg lyst til å oppleve en ny liga, en ny kultur, ja. Gjerne så langt sør som mulig. Mm. Og så vet jeg jo at, det renner ikke inn av tilbud fra sydligere strøk, men kanskje jeg skal gjøre noe fremstøt på et eller annet nivå der på et eller annet tidspunkt, eller om jeg bare sitter og venter litt. Akkurat nå så sitter jeg veldig stille I båten. Ja, det litt deilig det også. Veldig deilig nå, så langt så har det vært ordentlig godt. Så jeg satte pris på de ukene og månedene I fjor høst faktisk også, mm. selv om det var mye sårere. Ja. Nå har det ikke vært på langt nær så sårt, selvfølgelig. Jeg var jo mye, mye lenger I Mjøndalen. Ja. Hei, nå har det vært godt å roe seg litt, og så får vi se hva som skjer. Ja. Og nå nærmer det seg jo slutten I norsk fotball. Det tett og jevnt både I Eliteserien og Obos egentlig. Nå det vel KFUM som har andreplassen akkurat nå I Obos. Har du noen tips, tabelltips både I Eliteserien og Obos her på slutten, eller vil du unngå, unngå det? Nei, det kan jeg godt. Altså, ja. Det jo utrolig godt gjort av Koffa nå, leder med 7 poeng, så mye gæren skal skje for at de ikke rykker opp som nummer 2-lag, så
Og så det veldig tett bak der, det bare ett poeng tett. Altså, utrolig til den siste runden min, så, ja. Så vant jo samtlige topplag, bortsett fra oss i Kiel. Altså, ja. Så der ble det en sånn kjempeklump med gode lag. Så mm. Nå har Kiel ett poengs forsprang, og har egentlig fire fine kamper. Så de i førersete, men de må vinne kamper da. Utover, ja. Så kommer jo starte disse andre KBK, Sogndal og Ranheim har vel hengt seg på litt, og mange der som jakter bakfra, så de fire siste kampene blir spennende og javne, og så... Nei, jeg ikke noe spåmann, men at Koffa rykker opp nå, det virker veldig sannsynlig, så utrolig godt gjort. Mm. Så blir det spennende å se eventuelt neste år. Jeg ønsker primært at de største klubbene skal være Eliteserien, ja. Og så det sånn at Mjøndalen og Jerv i fjor og Koffa nå sikkert får muligheten til å prøve seg, og så det fint det også. Mm. Og så, er det bra at Fredrikstad også går opp med den tilskuerskaren og håper sånn at Start og Kongsvinger for den saks skyld og de store klubbene kan komme seg opp igjen etter hvert. Så, ja. Så får vi se hva som skjer utover. Ja, og Eliteserien da, har du noen tanker om hvem du tror forsvinner ned der? Det jo tett og jevnt rundt kvalikplassen i hvert fall. Ja, nå du fra Sandefjord. Jeg synes det ser litt skummelt ut der i år også. Nå klarte de seg i fjor, men Ålesund er jo ferdig. Ja. Og så tror jeg Vålinga kommer seg unna, ja. Så da kan du begynne å se på de siste der. Jeg tror Haugesund også vil være i lupen i bånd der. Ja. Er det flere da? Er det ikke de stort sett? Jo, det er så, de. Så jeg tror nok kanskje Haugesund eller Sandefjord må belage seg på å kjempe for å unngå de nest siste og tredje siste plassen. Ja. Nei, det høres fornuftig ut det utifra hvordan det ser ut, så håper selvfølgelig jeg da at Sandefjord holder seg. Men det var egentlig det jeg hadde av spørsmål i dag, så jeg vil egentlig bare takke for at du hadde mulighet til å stille opp, og så ønsker vi lykke til på veien videre i tredje karrieren. Tusen takk.